Det som er viktig nå, det er å unngå å få tre i hodet. Hvordan skal man det? Ja, da er jeg beregnet hvordan tre kommer til å falle. Se. Da har vi en sånn vinkel. Og da så er samtidig kryssfeiler nå. Så vil jeg se at du får den fallkurven der. Ok, da har jeg regnet meg frem til at hvis du står akkurat der, sånn, så er du trygg. For når jeg sager denne veien her, så er det fint. Hva? Kjenner du det, Pils? Så kommer det til å falle den veien der. Du lurer, pappa. Ja, jeg har nå vært ute i skæver denne liten av før. Skal vi begynne? Ja. Det blir jul.